Takk skal du ha. Takk skal du ha. Og hjertelig velkommen alle sammen. Det var så koselig at alle kunne komme. Var ikke det, Fredrik? Jo, ja. Det var moro. Ja, tida går. Det er faktisk alt 29 år siden vi var her første gang. Ja. Tenk på det. Ja. Og du, verden hvor store dere har blitt. Ja. Har vi på jakt etter nye jobber da? Jeg har fått. Ja, du har fått ny jobb. Ja. Stuntmann. Ja. Det er tøft. Det er tøft, det. Fast stuntmann. Jeg tror ikke det har noen hensikt, for du skjønner, de stønte er så små. Neida, ta stønt nå. Folk vil ikke se det engang. Jo, da kan vi ta stønt nå. Folk har ikke sjanse til å se det. Jo, da ser ikke deg, ta stønt nå. Nei, de vil ikke se det engang. Ja, men skjønner, de er så grusomt små. Ta stønt nå. Ja, men ta stønt nå. Ja, men skjønner, de er så grusomt. Jeg har tatt en 3-4 stykker der, uten at du har merket noe. Kan du ta et jeg kan merke da? Ja. Jeg har et som er ganske tøft. Ja. Et som jeg kaller for gå og bli skutt med sprettert. Ok, da tar vi det. Da går jeg bortover der. Ja. Var det stønt? Ja, men hvem som helst kan gå bort over sånn og slå seg selv i bakhu og si au. Ja, men det er bare meg som gjør det. Så Erik, et ordentlig stønt må vi ha nå. Ja, jeg har et tøft. Ja. Et tøft, og det er et som jeg kaller for bli drept med spyd. Ok, da tar vi det. Ja, ja. Da trenger jeg litt hjelp. Ja. Så hvis du, Ingvar, hvis du kan ta det spydet her. Ta hva da? Ta det spydet, og så bare hiver du det inn i brøsten meg. Spydet? Ja. Er det spyd her? Ja. Tror du det var hammer, du? Sånn, og så hiver du det bare litt inn i brøsten. Ok, ja. Har jeg spyd nå? Ja, jeg har ikke noe spyd. Ok. Bli drept med spyd. Ja. Boom. Da prøver vi igjen. Hva gjorde du nå? Ja, nå tok jeg det spydet, så heier vi av det, så nå står det i scenegolvet der borte. Står det spyd der? Ja. Ja vel. Så bare tar du det, så bare hiver du det hardt inn i brøsten. Ja vel, bare ta det som står der, ja. Mm. Ja. Er det samme hvilke av de to jeg tar, eller? Ja, nå står det faktisk 3 stykker der, da. Ja. Vi tar det i midten, vi. Vi dreper med spyd. Nå tar jeg springfart. Så blir det mer action, vet du. Tøft. Okay? Ja. Dødt. Du tror over den der. Ja, vi tar et spyd til. Det er så mange spyd der. Dette er det dummeste jeg har vært med på noen gang. Ja, det er jo du som har skrivet den dritten her, da. Traff jeg? Ja, visst faen traff du. Det tar sin tid. Jeg har noe hast da. Er du drept nå? Du må ikke nikke på huet hvis du er drept, vet du. Det er dårlig stønt. Ja, men jeg kan jo ikke snakke heller. Nei. Men du kan gå ordentlig på trynet, sånn pang, skikke på trynet. Kom igjen nå. Det er ikke mulig. Jo, rett på trynet. Det er tøft, vet du. Ja, men det er rett ikke... Rett på trynet. Kom igjen nå. Ja, men det er ikke mulig. Hvorfor er ikke det mulig? Spydet står jo ned i bakken.